Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Jakten på virkeligheten. Ja, hei. Morgen. Kevin har egentlig lyst til at det skal etter Jakten på kjærligheten. Hallo. Åh, jeg så morsom. Ikke rot i øvnen min. Hæ? Ikke rot i øvnen min. Nei. Du har drevet å putte inn i her nå. Ingenting der. Du har glemt å spise to egger mine, din gærning. Ja, men jeg kan jo ikke ete rå egg. Du kastet egg på meg, du da! Skal jeg sette fyr på det? Nei, nå skal vi lage togbane. Ja, det skal vi. Det håper jeg folk har sett frem til. Skal man se. Jeg tror vi gjemmer denne her, før jeg plutselig bruker den. Ja, det tror jeg kan være lurt. Åh, sette fyr på huset mitt. Åh, det har vært lurt å gjøre. Nei! Ikke skrammer det. Åh, jeg synes det der er moro. Hva vi trenger da? Rail. Ja, hvordan lager du rail da? Ja. Jeg kunne jo fått rail ifra da. Den lå i kista di her da. Ja, men i alle lander ikke hadde i rail. Hadde en rail, den. Wow. Nå er den der. Døra er kjatt, Kevin. Men vi kan ikke begynne med, skal vi se. Vi må ha den. Slutt, det bråk, Smith. Vi må ha denne der. Okay. Nei, jo, her. Fordi her må vi ha sånn der rail som er... heter det for noe? Ikke power, da? Hva er det på norsk? Power? Power? Hva er power på norsk? Power? Ja, hva er det på norsk? Krefter. Kreft? Nei. Krefter! Ja, jeg hørte du sa det. Kraft. Han må få kraft fra en plass. Og da om vi har rail her, som har sånne røde ting på seg, rødstein. Ok. Så det må vi lage. Men først må jeg lese boka mi for å se hvordan jeg lager det. Ja, lese boka di, du. Lese Lars. Dommeste jeg vil. Sånn. Du, hvorfor har du opp alle dørene mine? Jeg lufta etter din morgensfis. Ja. Er det oppe bort på øya der med, da? Nei, det er det ikke. Nei, det håper jeg. Håper ikke jeg. Men ja, jeg drev og tenkte på det, mens han drev med at tullet sitt nedi der. At, ok, det var lett. Hæ? Vi trenger 6 jern, 1 pinne. 6 jern og 1 pinne, ja. Ja, men jern har vi jo ikke bøtter og spanto, da. Jeg har masse jern, jeg. Ja, det har du vel rett. Fløtte! Alder deler med Thor. Du har ikke spurt heller. Skal jeg vare meg bort og se hva du har gjennom lovene din? Gjør det. Han har sikkert... Au! Hva foregår, skjønner jeg? Han har sikkert mett og rart. Han har drevet og gjemt for meg over lengre tid. Ja, kom og se det. Og så har han sikkert... Støle ting av mine. Jeg skal se... Det er feil kiste! Ja, men jeg skal se om du har gjemt noe inn der for å lure meg. Åja. Nei. Nei, det hadde den ikke. Nei, jeg har ikke det. Men det er likt den å gjøre det. Tre. Der var det ikke mye. Det er tre du på nå. Stein. Her er Amesyn-blokka mi! Ja, jeg tok den ned. Så her, ja. Han har jernhamma. Har til meg køpet han, da? Jord. Hæ? Hvor var det der, da? Å, sånn det. Hva er det for noe? Slengvin? Det er helsikestriten. Karmisonstilk. Nidrack. Glødesteinspulver. Forvridd borteblokk. Ja, hva heter det? Karmosinsopp. Er det bombe? Jeg tar og lager sånne der greier. Åja, taket mitt har jeg glemt. Gjerne Thor. Jeg skulle jo... Kevin! Har ikke jeg sagt at du ikke skal ta vare på en sånn dumme bytte uten med lava? Ja, det har jeg glemt. Du har lava her, din gamle... Jeg tror ikke det er så lurt å ha det. Hvor er det da? Dette var den ene øvnen jeg skulle få. Ja! Fy flate! Oi, jeg lagde nesten to stacks med sånne rail. Ikke slå meg, Stika. Dumme kveps. Gjernemus. Der ser den, ass. Kevin, ass. Jeg er tøff. Stakk om øvnen min, gamle. Dø! Gikk ned i hølet. Jeg så det meg. Ja, det gjorde jeg. Ikke sitt og titte på hjørnet. Nei!
Grails er mine. Du mistet deg, du da. Ja. Ok. Da trenger vi... Nå får vi se, da. Troppa meg! Breit deg i. Da. Hvor du driver med der? Grev høl i bakken. Pass på eget høl. Sånn, tar vi en røen der, så gjør vi... Ja, kan gjøre sånn. Da. Sånn. Mhm. Og så ned bakken, så kan vi ikke ha vanlig, siden det må komme opp og så, da må vi ha noen kraftgreier. Så da gjør vi sånn. Så tar vi rød der, ja, vi tar to. Sånn. Der er to. Da må vi lage mer. Ja. Vi skal lage mer skinner, og så tenker du da at når Kevin driver her i dag, og legger litt skinner og sånn, så kan jeg ta oss og filme den, men når jeg filmer han, så setter jeg på musikk, tenker jeg. Ja. Kevin dør, hør! Haha, mus. Så bare til å komme og gjøre da. Men si i pov, Kevin. Kevin! Hæ? Toget er tom for bensin! Nei, det har jeg i hvert fall ikke. Ikke blås i hornet! Jo! Det bråkte. Knappen funker ikke, Kevin! Hæ? Hvorfor ikke det? Han gjør det. Nei! Jo. Kom og hjelp meg! Åh, det er så jobbig! Ja, men det, Kevin, det funker ikke! Kommer. Hvis du ljuger nå, så får du bank. Nei, men jeg ljug ikke. Åh. Knappen fungerer ikke. Jeg ble på meg. Hva du gjorde der? Ha det! Ha det, vers. Hva du gjorde der? Ikke kjøtt av meg! Au! Kevin! Jeg ødela på grunn av det. Fordømte digere fesøl! Du er gammel i huet, ass! Da det! Det er bra igjen, gærning! Ja, men det fikk jo ikke kjørt hele greia on-screen! Å, du! Å, du er gæren! Men nå måtte du miste når du kjører helt inn mot veggen, og så kan du trykke på knappen, så skal det fungere. Ok. Kjør til veggen! Nei vel? Ja, men du kan bare rive den knappen. Nei, noen av de. Sett den opp igjen. Så jeg må rive den? Ja, gjør det. Ja vel. Jeg tror ikke du må, men du kan prøve. Sånn. Skal vi sette her i siden, og så. Nå kommer jeg! Bra. Jeg har hørt mørkt.
Tjo, tjo, nei! Hva er det da? Ha det da! Der kommer han! Hoppet opp inn! Sånn, ja! Nei, reiser andre veien, stopp! Nei, to, stopp! Nei, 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 nei! Ja, det var ungen! Det er din skyld! Jeg må skyte vogna. Au! Gamle bæsj. Nei, Kevin, du slo sunt! Standa! Du gæren. Nei. Jeg tror vi må sette opp gjerde langs kanten. Ja. Nei, nei, nei. Men det gjorde det slik. Nei, slo ikke det, slo vogna. Her funker det bedre, fordi at det her er stopperen på knappen. Ja. Kevin! Skrangle fjert, altså. Da er det neste høl, da. Da skal vi ta neste høl, ja. Har vi nok til da? Skal vi se. Ja, det har vi. Kult. Nei! Yeah! Du gjorde den om til glass! Hvordan skal jeg gjøre denne om til kloss? Kevin, din kloss meg gjorde... Det var ikke mening. Er det sånn? Nei. Er det... Du må ha sånn? Prismarin shard og prismarin krystaller. Du er med en pismarin, du. Ja, men du har... Her måtte du kysta deg en plass. Det tar ikke med meg en helt ny lampe. Ok. Hvis jeg finner noe lampe. Tenk på å knuse lampa. Sånn, vær så god på den. Wow. Gjerne mus. Du gæren, det var du som tullet. Kjem jeg og sett fyr på den med fakkeren min. Nei. Hjelp, du var bak meg. Ja. Ja, nå skal jeg bare må rive tropp i da. Ja, gjør det. Skal vi se her. Få kjeft en stevhøl. Sånn. Åja, du hadde med brostein, så jeg kan bytte stein nå. Ja. Og Thor, din kløne. Hva er det nå, da? Du kløne. Jeg har ikke kløne, jeg. Jeg har ikke gjort noe annet å hugge troppa, jeg. Gamle nissefar. Nå skal folk være med på å rive den der troppseksjonen borte her, og så tror jeg det skal få løte å... At jeg får en pause fra hus frem til vi er ferdig med det der. Ja, god idé. For i dag så er vi... Ja. Vi er litt oppe da. Skikkelig kule. Sånn. Nei, men da skal vi fortsette i togbanebyggingen, så se oss med på neste togtur. Jeg synger en togsang hele dag. Kevin! Nei, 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 nei. Jeg er du driver for noe? Prøv å trepe deg! Nei! Nei! Ha det da! Kevin! Fjern den togbalja di! Vi må kjøre helt tilbake, og så kommer vi, og så skal jeg kunne ha mulighet til å stoppe der. Ja, det må du. Stakkars folk må høre på det bråk med denne dumme, gærne togvongen der. Ja, det er gærent. Åh. Sånn. Nå kommer jeg. Bra. Nå. Kevin, du har sendt den der fordømte skråladdassen! Kevin! Nå. Kan du ikke bare ta den med, da? Jo, jeg skal det. Du. Dæmen fjert. Ikke driv med tull nå! Nei, jeg gjør ikke det. Nå skal vi ikke få se, folkens. Nå skal vi komme oss helt fortsatt. Dutt meg bort på der! Takk! Ha det, Kevin! Hei! Slutt med deg, hodet! Sånn! Var ikke det der kult? Åh, det er morsomast jeg har hatt på flere dager. Nei!
Ah, fy flate. Kevin! Lol. Hva skjedde med døra min nå? Å, ja, nykatt. Det er ikke ding i hullet. Nei, nå må du gi deg da. Så hvor gang du dingler med dongla, skal jeg blåse med hornet. Dongla ikke. Å, jeg må pare sauen igjen. Nei, nei! Det er den tiden av døgnet nå. Det er ikke alt sauematt. Jeg har jo vete her, din mus. Blalt. Tror du sauen er biff? Hæ? Tror du sauen er litt på biff, eller? Biff? Ja. Nei. Biff-dongle. Sauhurt. Hvor mange sau er det man skal ha, da? Nei, det er du som er sauboden, ikke jeg. Det er, men jeg tror du må si det er bra i nå, altså. Jeg skal jo ha plass til gris også. Å, ja, sant det skal du gjøre. Kevin, nå er du gæren. Nei. Du roter hele tiden. Nei, jeg må ikke. Par alle du da. Kom da, så. Hjelp. Åh, oh, mann. Du er gæren. Dra en blå. Han er bakke der. Jeg skal være ute grisende, Thor. Hvordan går det med dass og suppe? Hello. Hva da, jeg vil ha gulrot? Ja, kanskje. Hva? Ja. Ta porten, din mus. Ja, men jeg hoppet på med en feil. Jeg skal prøve å gi en fisk, så hoppet jeg på. Tenk på å kalle hesten min for dass. Han ligner på dass også. Ikke kjør på sauen min! Jeg kjør? Sånn da, sånn da, sånn da. Platt! Ja. Au! Nei, ikke på taket med hesten! Jeg er på taket med hesten, ja da. Kevin, din skroladass, kom ned alt fra taket mitt. Ja, jeg er nede. Han så på deg, se på den. Nei, nå gikk den. Fettebrakk! Nei. Du hører det, altså. Nei, ikke driv med en sånn tullepøfjaser her nå. Men vi skulle ikke starte med det som er mest arbeid, da. Jo, kanskje. Vi skulle ikke sette på en idé med det der stabburet. Kevin? Hæ? Nei! Slutt med det der. Ja, lol, det er morsom, ass. Jeg skal søve. Skal du søve nå? Skal du, ja. Søve, skal du søve på det? Ja. Aha! Du ler av. Jeg ler til deg. Nei. Hæ? Åh, oh, din mus! Åh, jeg fikk mest søvn. Det er ikke mulig, vet du. Sånn! Kul er det da! Jeg tar en snarvei da, jeg. Fløtte sau! Snarvegg? Hva er det du driver med der? Hello? Hello, du mistet mitt og liv. Nei. Ja, hvor vil du ikke man skal starte med? Det er du da, ditt hus, ikke mitt hus. Nei, skal man starte med stabbur eller grise? Åja. Nå hørte jeg meg selv hos deg, din gris. Vi kan begynne med grisen. Ok. Hvor skal man ha den? Det er mest morsom. Det bestemmer du da. Han må bli bak i her, han. Ok. Han må bli bak i her. Utegris. Skal du ha gjæret kanskje ut fra denne stolpen her, da, og så bort til denne stolpen her borte, eller hva? Ja, man kan dra det hit da, egentlig, rett over. Som tynn gris. Å nei, men man må ha tjukk gris. Ja. Her kan jeg lage et eller annet, så jeg kan stable litt mat og sånn. Ja, men da kan vi lage ut herfra, da. Og så bort hit, da. Ja, men da må jeg ned i kjelleren, for jeg har ikke med meg gjæret. Ja, greit. Har du med deg gjæret? Jeg har med rails. Kan ikke ha togbanet og så ha inn i grisen, det. Tror du grisen har lyst på bacon? Bacon? Ja. Da får du, kannibalgris. Ja. Men så, treverk. Eikegjerde. Og så må man ha mus eikegrinn. Hva er det nå, da? Du skremmer meg. Nei, du skrek bare fordi du ville stikke det. Albers!
Du er en bæsj, du. Du har tatt ned knappen min! Ja! Jeg setter opp dørknapp! Nei, jeg kastet den. Fy flott, ass. Til kjøss. Du er med... ja. Det er det du som er, ikke jeg. Nei, kanskje man skal være lenger ut enn dette? Jeg kommer og ser hva du driver med, for du kommer sikkert til å klødde det til. Du klødder det til, du. Men så. Jeg vil ikke ha en saksa på meg, har du vært og synes der, ja. Da. Nå kjem jeg. Vi må ha en saks lenger frem, for jeg må klippe seg. Hør på han, da. Jeg lurer på hvis vi teker den ut hit, det. Sånn? Eller? Nei, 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 nei. Nei. Du riv hele hjelmet mitt! Nei, helt feil. Asfalterte... månereke. Til hit, og så bortover. Du. Til den stolpen du kommer inn. Stopp! Sånn. Gjør det da. Nei, grinn må man jo ha inn. Ja, hvor vil du ha den da? Nei, den tror jeg må tek her. Fett. Skal vi se. Tek, men der. Der var grinna mi. Du gjorde noe! Tatt opp lys! Ja. Det jeg lurer på, siden grisen må jo ha gjørmebad, så vi må jo lage det. Hvordan lager vi gjørmebad da? Sjekker du. Men da skal jeg jagge meg og gjøre en ting. Har jeg med meg... Jeg må ned og bytte på litt ting og tang i ryggsekken min, Kevin. Jeg trenger en vannflaske og tømme det over jord. Fy flate, jeg fant opp knappen i det! Hvor har du sett den på lampa mi etter? Hvordan den fungerer på nå? Ingenting, det var pynt. Pynt på lampa? Har du vannflaske i en hus der? Nei! Har du glass da? Ja, det har jeg. Har du, vet du. Hvordan er man lager vannflaske, lurer jeg på. Skal vi se. Jeg har med meg så mye drit. Det tror jeg på. Jeg må lage med enda en steinkiste, ja. Det er like svampen. Jeg lager meg litt sånn... ja. Hummer og kanar i greier her, jeg altså. Nytta ikke drive og sortere alt kor. Bidegrong. Ja, sånn. Og så skal vi hit. Hold flasker. Der var det. Kan jeg ta vann fra kjøkkenbenken din? Ja, det kan jeg. Det er fint. Hva er du driver opp her? Jeg henter vann i kjøkkenbenken, så jeg... Jeg hører bare plung, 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 plung. Da skal jeg sjekke om jeg kan lage gjørme her. Lag gjørme, du. Jeg driver på meg her. Ja, men flate, du skulle hørt lyden nede her hos meg, du. Nei, takk. Sånn, og så må jeg ha med meg da disse. Sånn. Så kaster jeg vannflasker på... Vent da. Vent da, jeg må komme bort og skal se med det. Ja, men jeg må finne det følelsen jeg gjør i følelsen. Plate! Må jeg bruke det, kanskje? Ja! Haha, se på gjørma! Nei, men i svarte. Ja, den var svarte, den. Vi tar og graver ut her da, sånn. Sånn, og så skal vi ha den. Og... Sånn, og så... Puff, bort med den, og så må vi ha den der. Ding. Du driver og råker! Synes du det? Sånn. Nå bråker du. Nei! Æsj! Jeg ble møkket på skoene mine. Kevin, det er din skyld. Mus. Du, død! Ikke vær verbal her. Jeg sa at du var en mus, det er ikke verbal. Vi ser. Hvis jeg putter litt grann her, blir grisen... Hva er det du driver på med, egentlig? Se på veggen! Ja, sånn der nisselys. Du er nisselys! Sånn. Da er grisen hjørnebad. Og jeg har 15 millioner flasker. Det har du. Kevin, ikke tull! Ah, det er sånn, ja. Blir dette fint, da?
Vart dette fint da? Ja, det fungerer det. Ta her bort også. Ja. Må ikke du rive jordblokka mi da, din fjert? Nei da, jeg ikke sånn som deg, vet du. Hvor mange var det bygget opp da? 1, 2, 4? 3. Sånn. Og sånn. Da! Men hvor grisen den da? Morsom. Men skal på grisejakt med da? Hvordan sier alle lander ikke skal med fåmurs grisen innatt? Det er gullrot. Ja. Skal vi... Vi må lage noe sånn der vaskar først. Ok. Så vi har det klart. Går jeg her borte. Nei, men da, folkens, da skal vi ordne resterne, for nå har det gått veldig mye opptakstid i dag. Minus den timelapsen, ja. Da har vi hatt cirka 10 minutter med opptak, så da kan det være greit at vi gjør litt effektivitet ut av resten. Ikke bråk med den der pling-plong-dingen! Jeg kommer og slår det i huet. Lanterna mi. Nei. Kevin, du riv kjøkkenet mitt! Nei, jeg vasket inn i kommen. Fy flate. Ja, nei, men da så oss med når vi har fått gris i hus. Har du hentet gulrot? Ja, vær så god. Takk. Kan vi dra og finne griser? Hvor er det da? Bort hos deg. Mine griser? Nei. Nei, men jeg vet ikke. Hvis vi går ut... Nei, ikke bråk med dingordong. Hatt porten! Han hatt porten! Ja, men han hatt... Åja. Vi kan gå ut her. Jeg har sett noen nøffer her. Gris, kom og spis gulroten min. Nøff. Oink, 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 oink. Jeg visste at du var oink, oink. I Tor, hvor skjønner du? Sist jeg så deg, så var det her borti. Hvor kommer vattnet derifra? De er fra deg, tror jeg. Du har lekkasje du har hele veien hit. Jeg tror du må sjekke inn i rør, altså. Jeg slukte et og dritte der, jeg. Jeg slukte, for Guds skyld. Nøffebaron, hvor er du her da? Det er alle sikkert slakta. Sikkert stokke herfra. Hvor er det dørt blokket 3? Nei, det må du spørre, han der... Endemann, eller sånt. Ja, langarma. Han hater du! Langarma, jo. Ja. Men jeg kommer ikke til å være en gris i Mils omkrets her. Fordi vi skal ha det derfor. Grisemann. I'm in my bush tree. Æsj. Nei, vi må gå ned på bakken. Au! Jeg finner bare gresskar, jeg. Bie! Nei, gå vekk. Hva så er det? Det er himla rart. Har du sett gris? Da, faen! Hvor mange da? Nei, det var gresskar, glem det. Jeg får gå her, da. Nøffe, løffe! Hvor jeg så Molly Mus? Kom da, Nøffe! Hvor du så, sa du? Molly Mus! Molly Mus? Nei, ja! Ikke min svarte Molly Mus. Det er sånn der Minecraft Mus. Hold på, dette er kørt. Hvor er du? Jeg så vandre der. Nå spiser jeg gulrot på deg, heller. Hører jeg. Ja, sikkert en purgule. Hva slags lyd jeg hører? Hvor er du hen? Nei, nå er det snart time, da. Det er jo ingen dyr her! Nei, det er en bie her. Ikke så mye som en høne, har jeg sett. Men det er gris på Cow Island, da. Nå kan du lokke deg i gangen og ned. Åja, ja. Hvor er du? Nei, nå er jeg rett ved inngangen hjemme. Så her, her, her. Hello, fartface. Jeg er bak det. Du er fartface. Jeg visste det. Kevin! Ja? Hvorfor driver du med grinnene mine? For å komme seg gjennom fortere. Dø, skjønne ting. Så nå har jeg spist meg selv, jeg. Dø. Slutt, tutt. Nå tar vel du den der bilen før meg, din mus! Nei, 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 nei! Ha det bæsj! Nei, Kevin! Kevin! Ha det!
Jeg skal banke det opp. Åh, jeg blir stressa nå, ja. Kevin! Ja, hva det? Du en slarkehøl. Nei. Jo. Jeg må jo gå tilbake med den grisen sett, så er jeg sammen. Skal vi se hva han har innsatt her? Jeg kjørte tvers innom vogna di, ja. Fy flate. Det er bare kure her. Nei. Det er gris. Gris på den, da. Gris borti her. Sette fyr på den, ser du. Ja. Åh, jeg så gris oppe i fjellet når jeg drev der. Fyre gris? Ja. Skal vi se her, da. Er det noen gris her? Fjellfis. Nøff, nøff. Nøf. Tror du løy, jeg? Høne, pøne, hold. Jeg tror det. Det var gris her i sted. Ja, my ass. Du hadde rett, du. Nei, jeg har ikke det. Hvorfor på her, da? Ebb! Jeg fant gris! Nei, det tror jeg ikke noe på. Halla, nøffe! Kom da. Bård! Hvor? Ja. Hva er hvor du er? Jeg er ned på flata. Åh, flata, for det vet jeg hvor jeg er. Kom da, gris. Kom, skal du få gulrot? Jeg står fast. Ja, njøf. Kevin! Ha! Se om du finner en til, du, da. Ja, skal du. Kan jeg ta med meg grisen i togvogna? Ja, prøv det. Prøv å sende meg gårde i vogna. Og det hadde vært kult hvis jeg kunne ha gjort. Der er grisen. Kom da. Nuff, nuff. På feil side av Mjøsa. Dumme gris. Åh, hun er nå på andre siden av vannet. Ja. Kom da, nøffel i nøffe. Nøffeline. Kan du få nøffen til å svømme? Jeg ser noe. Her? Åja, han kommer, han. Inntrykt nase, det har du. Selv om du ligner på et firkantet stuebord. Du skal ikke gjøre det der, gris. Du driver med gris nå, vet du. Sånn, kom. Sånn, ja, flink gris, det. Gisle gris. Og noen gris, vi trenger bare deg, så får vi unger her. Vi må ha døra inn dit. Nøffemann, nøffemann, han har blod på tann. Lille gris. Det er langt å gå, altså. Ja. Skulle du sende med vogna, jo? Ja, men jeg fikk den ikke oppi. Å, nei. Da får jeg prøve, da. Han har så breie auger. Ja, det kan du si. Kom da. Pass deg for brann, grisen, så blir du ribbe her. Det vil jeg ikke ha noe enda. Ikke kjøre over grisen min. Kjøre over grisen din? Men av togvogna di. Neida, musemann. Nå har gått heilen av vegen hit, og så kjenner du å kjøre grisen min til flat gris. Haha, asfaltgris. Kan du gå ned i hølet, eller? Ja, du må øffne opp fleir. Hva er det? Ja, kom inn da! Der er det, der er det. Sånn, da er alt lukket og klappet av kveld. Kom da, gris. Kom da! Skal vi gå til vogna, gris, og vi klarer det. Han står fast i døra! Nå kommer det en gris bortover. Åh, må jeg rive døra! Nei, må du det. Kom da. Der ja, jeg måtte rive døra for å få den inn. Sånn! Nå er grisen hjemme. Kom her, så er det å gjøre med. Jeg sendte den ene vogna. Det gjorde du? Og han er her nå.
Det han kom inn nå. Han var feit. Du feit! Ikke mobb grisen min, Arnold. Ja, jeg heter den Arnold. Ja. Kan du gå gjennom døra? Du kommer til å bli irritert på det der. Da river jeg døra. Han stikker tilbake til øya. Kom hit. Vollegris. Ikke driv og snurrer på vassbrettet. Hva gjør de alltid det? Det er en dyre hjemme her. Gris, jeg har! Gris, jeg har gulrot! Nei! Det er veldig løff. Nei, jeg ga meg høne hos grisen. Det er høne hos grisen, Tor, det er mus. Ja. Så her, ja. Endelig gris, Kevin. Ja, nå er det bare å gjøre det. Snett og tut! Ja, det var feil vei, da. Å, jeg har det så moro med det der tuthornet mitt. Flate! Du har lukket her, du, da. Det er dør her, da, siden Tor er så glad i å ha dører alle husene eller alle plassene han går, så. Jeg må jo, det. Sånn! Det var artig! Åh, vogn der, ikke ha vogn der, nei. Sånn. Nå har du masse dyr. Jeg har ku og gris og høne, og du har masse annet rart. Du fikk meg nesten til å legge lampa mi! Vi må få oss lama. Ja, det må vi ha. Som ikke spytter. Da må vi slå ihjel han selgeren. Ja, jeg vil ikke ha den lamaen der. Åh, lol. Men nå... Var det over på denne episoden? Kevin! Oi, jeg bygde i høyden igjen, da. Ja, du må ta det selv. Du tok noe, du, så. Jeg får ikke tak på den. Hæ? Jeg får ikke tak inn der, ja. Tenk på å legge bordet til Tor. Episode. Ja, nå er det over for i dag. Når dere kan ha sett denne episoden her, så kan dere gjerne legge inn en kommentar på hvor likte dere kan man se oss tilbake satt på Farming Simulator. Åh, oh, yeah! For nå i dag, når de kan se denne episoden her, antingen så er det lørdagen, eller så er det søndagen, jeg har ikke bestemt meg hvem til dagene, men tosdagen så de kan i hvert fall lyst tilbake satt på farming. Oh, så nå er det ei vekk til neste episode til Minecraft, så til de kan som er Minecraft-fan, følg med. Er det søndagen, så er det fast søndager, er det lørdagen, så er det fast lørdager. Så enkelt det. Ja. Så, men vi skal passe på å gi mye underholdning her på Minecraft da. Åja, da. Åh, ja, nå skal jeg slå en Kevin i huet med gulrota mi. Nei. Flaset! Lange mann! Der! Der! Hva er det? Hat! Hva da? Din turbobæsj! Jeg har ikke gjort noe med det. Du er turbobæsj, du dynger. Slutt å slå meg! Ja, men så slutt å slå på deg, der. Yes. Nei, men da, nok tull for i dag, tenker jeg. Så, Kevin, si adios. Ha det bra. Yes, yes, frem til neste gang, si takk for i dag, og så se oss med da. Ha det bra. Ikke ødelegg bordet mitt. Kevin!